sonuna günler. Our rest of our Julius moments to of the sax from Julius of the Har også påmeldingslider rundt omkring 59 og en 0-0. Hun kommer bare tre sterkt, og Karina fra Asker. Vi tar spørning sammen med Storstein, som løper å være veldig god på slutten. Men det blir running.